Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Sa at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Ja, god morgen! Norsk kaffe ifra rengjort kaffetrakter, det er godt på en søndag. Og det gjør godt å se at solen lyser og... Like kjekt er det jo ikke å våkne til nyheten alltid. Det første jeg så på sengen, når jeg skulle skru av søvnmåleren, det var en melding fra CNN om at det hadde vært en selvmordsangrep, og at mange mennesker var drept i... Ja, så måtte jeg jo scrolle litt. Og så så jeg at det var Jemen, og så tenkte jeg, ok, ja, men det er ikke noe farlig. For det er jo bare muslimer mot muslimer. Det løye hvordan det har blitt, altså. Det bryr deg rett og slett, ikke du heller. Altså, man har blitt immune mot den slags. Og jeg må jo bare si at det er muslimene selv som har gjort det. Altså, de har jo klart å gjøre flyktning til et fire bokstavsord. Før i tiden så var en flyktning, det var jo nærmest en slags helt. En som hadde klart å lure seg unna et undertrykkende regime. Vi likte flyktninger, vi ville ha mest mulig av dem. Vi gikk rundt og sang «Give peace a chance», og... Husker dere Pete Johansen? Han er fra Modesty Blaze, han med Felo. Han skrev noe på Facebook i går. Jeg tenkte jeg skulle lese for dere. Tidlig på morgenen, altså jeg håper jeg klarer å lese det sånn noenlunde bra. Pete Johansen altså. Det er trist når de eneste samtaler om krig dreier seg om hvilken side man skal stå på. Om hvem som er skurkene. I min fjerne hippie-ungdom sto vi på fredens side. Det var krigsherrene som var skurkene. Samme hvor de kom fra, og samme hva de sto for. Det bør være krigens avskyelige konsekvenser som opprører oss. Ikke hva de kjempes for. Ikke hvem de kjempes for. Hva var det jeg sa? Glem den siste ikken der. ja. Dagens tendens med å glemme fornedre det faktum at det nesten aldri snakkes om nedrustning, avspenning og demilitarisering lenger, kan fort bli et stort tilbakeslag på det som bør være vår fortsatte marsj mot det som tross alt har blitt en mye bedre verden, nettopp på grunn av slike naive folkebevegelser. Den latterliggjorte hippiebevegelsen var kanskje en av de mest pragmatiske folkebevegelser som har vært, med konkrete resultater som slutt på Vietnamkrigen. Ja, det er ikke verst, det var hippiene som fikk slutt på Vietnamkrigen. Og en utstrakt motvilje mot å gå inn i militæret for å trenes opp til å drepe fremmede på ordre fra barbarer med stjernedekorerte uniformer. Det er kanskje på tide å børste støvet av de holdningene og bli litt mer oppmerksomme på at norske unge mennesker er villige til å delta mer eller mindre aktivt i fryktelige krigsforbrytelser på fremmed jord. Norge har i dag vært i krig siden høsten 19... Nei, jeg skal ta det om igjen. Det er en veldig viktig setning. Norge har vært i krig siden høsten 2001. Altså, Norge har nå vært i krig i snart 17 år, 16 i alle fall.
Ikke så mange som tenker på det. Hvorfor er det så udramatisk? Fordi vi har blitt sløve midt i våre fremskritt. Det er på tide å stramme seg opp. Vi har begynt å gå tilbake, eller bakover. Ja, det synes jeg var veldig godt skrevet av Pete Johansen. Beklager min litt rufsete fremføring. Jeg skulle gjerne trent på det. Gjerne lest teksten en gang på forhånd, men sånn er det. Jeg har jo ikke noe støtte. Aldri hatt støtte til å drive med TV, jeg. Nei, det er det bare TV 2 så for. Tenk så jævlig da. Hæ? Hva? TV 2 skal få statsstøtte? Heden skal folk ut. Nå stiger det. Det er så for jævlig urettferdig. Altså, en kommersiell kanal som selger reklame, og som er mest kjent for ting som Syv søstre, og Hotel Cæsar, og fotball, og sånn tullegreier som ikke har noe verdi i livet. De skal nå få statsstøtte. Ok, Åse, hva faren var det du tok konsesjonen vår fra oss fra, så skulle ikke vi heller fått statsstøtte? Altså, vi drev med kultur-TV, vi har aldri sendt Hotel Cæsar. Jeg trekte på deg, Åse. Altså, det er rett og slett helt for jævlig. Altså, Gustav, hva er Åse og det hun har gjort? Heden skal folk ut. Ja, altså, jeg har lyst til å gjøre et eller annet alvorlig med det, denne kvinnfolket, sånn at hun kommer i nyhetene, sånn knust, hennes ære fratattene, kongen tar fra henne fortjenestemedaljen, altså, jeg er forbannet. Altså, her skal staten gi støtte til TV 2, og så tar staten konsesjonen vår til å drive kultur-TV fra oss. Ja, jeg hadde mye annet på programmet i dag, men nå er jeg så trekt av på Åse at jeg tror vi skal vise denne dokumentaren om den triste situasjonen til lokal-TV i Norge. Og så synes jeg sa mye godt i gårsdagens kaffeblogg, så etter denne filmen nå, Luften er for alle, så kommer gårsdagens kaffeblogg om igjen, for der sa jeg veldig, veldig mye godt om denne sinnssyke støtten som TV 2 skal få nå, og den helt urimelige avgiften som alle får for å være på internett. Altså, det er en avgift for å være på internett du får. Nå kommer altså Luften er for alle, og så reprise på kaffebloggen fra i går etterpå. Ha en riktig god søndag. Nå er dette ene bra! Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Hvis vi står over for en mobil sender, da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn vi jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Lik så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også, og har mulighet til å komme seg vekk. Kan du kjøre noe? Ja, kan jeg få kjøre forbi? Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle sendestedet har mange flyktveier og ligger høyt og flykt. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det var sikkert vi har redusert. Thank you.
altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Solarøftal. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år, faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann å ha sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer, da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen, som gir 100 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner ETV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss med gjennom ETV. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan jeg få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kameraproduksjon, så det var 3 kameramann i dette litte lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer for det om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdype sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger. Det kommer aldri noe svar fra statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være 1 lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler
vanlig og billig superværskamera. Vi får at den totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Det er så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og er jo flammer under tid. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rogalands Avis, det er suksess i USA. Millioner har sett flammehunden Kid. Så igjen så er det bare å slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat-TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at du ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det sant. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis de skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de blir sittende inne i fengsel så veldig lenge. Men tar gjerne sjansen. Ja, riktig god morgen. Ja, det har blitt lørdag. Regnet har gitt seg her. Det er fremdeles litt spor av regn. Sånne små dammer i parken og sånt, men det ser ut å bli en brukende lørdag. Jeg tror nok at jeg skal nå målsetningen om minst 10.000 skritt i dag, i alle fall. Men jeg må jo først sitte og høre ferdig dette her
lørdags oppgulpe til NRK Alltid Nyheter. Og hørte litt på Politisk kvarter i dag. Jeg har lyst til å si litt mer om den galskapen som holder på å bli innført i Norge nå. Altså, det er gale nok at du må betale NRK-lisens bare for å ha et TV-apparat som kan motta dem, enten du vil eller ei. Men du kan velge å få en plomberte TV som ikke kan motta NRK. Og da slipper du å betale lisens. Og det er det så mange som gjør etter hvert. Det er også mange som ser NRK på gratis alternativer. Det er jo gratis på nettet. Det kan NRK gjøre noen ting med. De kan legge en betalingsmur på det. Eller for eksempel at du har et lisensnummer og et passord, en PIN-kode du må skrive inn i forbindelse med den lisensen du betaler til NRK. Så kunne du kommet inn på, ja, vi kunne til og med fått lov å sette på NRK her i Spania, for det gjør vi jo ikke. Men når alle i Norge blir nødt for å betale for NRK, så blir vi sikkert nødt for å gjøre det med som bor i Spania også, altså for det er så mye galskap. Nå har jo denne her, hva den heter, kildeskatten allerede, hvor norske myndigheter stjeler 15% av alle som bor i utlandet. Det er jo helt sykt. Men nå altså vil jeg innføre noe som mest av alt minner om Thatcher sin pool tax. Husker dere den? Det var en avgift, altså en skatt, så alle måtte betale bare for å være engelske. Altså, du trengte ikke jobbe noen ting. Gjennom inntekter, skatten måtte du betale uansett. Så folk som var arbeidsledige måtte da selge hus og biler og selge ting rett og slett for å bare betale denne skatten. Nå blir det gjerne ikke fullt så galt i Norge som Thatcher sin utskjelte pool tax. Men at det hver eneste mann i hele Norge skal betale for å være på internett, for det er det det snakker om. Altså, du skal betale for å være på internett. Det er rett og slett brudd på menneskerettighetserklæringens artikkel 19, det. Dere husker den, artikkel 19? Den om at alle skal ha fri rett til å søke og meddele informasjon, uavhengig av landegrenser og uten innblanding av staten, for å ta det veldig kort. Så hvis nå da staten skal ha en avgift på bruk av internett, for det er det denne medieavgiften blir, den blir en avgift på bruk av internett, så vil du jo påstå at det er brutt på den artikkel 19 om innblanding fra staten. Og så skal du ha frirett, altså du skal ikke betale for det. Nei, NRK må bare få seg en betalingsmur. Det må de bare gjøre. De kommer jo rett og slett til å bli veldig upopulære også nå, NRK. For nå forsvinner de jo fra FM-båndene. Disse DAB-radioene, de funker jo så dårligt. Så det er ikke så mange som vil ha det. Ikke i bilen og ikke i husene heller. Altså, jeg prøvde den DAB-radio hjemme hos søsteren min på Klepp. Det var flere plasser i stua hun kunne tenke seg å ha den. I en bokhylle, der klarte han ikke å motta noen ting. En vindueskarm, der klarte han ikke å motta noen ting. Bare han rundt i huset, så vi fant en plass hvor vi kunne få inn noe. Og midt på stuegulvet, der kunne radioen stå. Man kan ikke ha en radio stående midt på stuegulvet. Så nå står den parkert i kjelleren. For å bruke FM-radio, det hører på J-radioen. Det er jo J-radioen som er det store på Klepp, selvfølgelig. En annen ting som dette her fører til, det er jo at Rana kommune har, ja, de føler seg Rana i Rana. Ja, for dette der ligger NRKs lisenskontor.
Og det er ganske mange stillinger i den kommunen som da vil forsvinne. Jeg bryr meg særlig mye om det. Jeg har aldri hatt sansen for NRK-lisenskontor. Jeg synes det er mye verre det som Trine, den feite Grande, gjorde mot Rygge. Altså, det var ikke bare mot Rygge, det var mot hele befolkningen det. Altså, det har jo blitt dyrere å fly hjem til Norge. Det er sånn at vi kommer til å feire julen her. Feire og feire. Det blir vel at vi spiser noe god mat, men det er ikke noe uvanlig med at vi spiser god mat. Vi spiser ofte god mat. Så, nei, det er Trine sin feil at vi ikke kan dra til Norge. Vi har rett og slett ikke rå lengre, Trine. Ja, er det noe mer vi skal si? Jo, i forbindelse med det med å fly. Altså, Kristelig Folkeparti, de er tydeligvis ute på å ødelegge all glede for folket, altså. De vil innføre en, hva er det de sier? Altså, de vil at vinmonopolet skal overta tax-fri salget. Egentlig så vil de forby det. Men altså, det vil jo da føre til en enorme prisstigning, for at vinmonopolet har ikke så gode innkjøpspriser som dette tyske firmaet som driver de nå. Men det er vel gjerne det Kristelig Folkeparti vil da, at det skal bli dyrest mulig. Så derfor så sier de nå i første omgang at de vil at vinmonopolet skal overta tax-fri. Men vi kjenner luser på gangene, altså. Kristelig Folkeparti vil forby tax-fri handel i. Hvordan er det ikke dyrt nok å drikke seg full i Norge, ærlig talt? Men her i Spania så får du av og til gratis vin. Du vet, jeg vil ikke ha noe raffineri her i Extremadura. Dette her er jo et vindistrikt. Så på veien, på motorveien, så blir det ofte stoppt. Som demonstrasjon kommer de og gir deg en gratis vinflaske. Og så står det sånn: vi vil ikke ha raffineri i Extremadura. Sånn, Extremadura raffineri nå. Ja, nei, det er Spania, det brygger vin rett og slett til... Altså, vi vil ha dette som et vindistrikt. Det er veldig grønt, godt påfunn. Hvorfor kan ikke Kristelig Folkeparti begynne å dele ut vin på sine stander? De hadde blitt populære på det. Nei, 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 nei. Vet du at det kommer det å starte en aksjon for et protestvalg nå, jeg, for det som skjer i Norge med politikken nå er jo sosialistisk, ikke sant? Denne her medieavgiften, det er jo ren sosialisme. Du skal jo bli tvungen til å høre på NRK sin kanal NRK, og den sosialistiske vinklingen deres. Og så vet vi det, hvordan det er hvis det er de rødgrønne skal komme tilbake, det vil vi heller ikke ha. Altså, alt som har prøvd de siste årene har vært helt for jævlig håpløst. Så da tror jeg at vi går for en allians av PP og PP. Piratpartiet og Pensionistpartiet. Og jeg vil da nominere Arnt Gunnstedt som min statsministerkandidat. For jeg tror han har mer livserfaring enn de ungdommene i Piratpartiet. Men jeg har tro på begge partiene. Sånn samarbeidskonstellasjon av PP og PP, det er mitt forslag. Og så kanskje vi kunne fått med en sånn sprøing som Anders Lange. Det hadde jo vært hyggelig. Hør på han. Nisser og dverge bygger i berget. Gamle mor Norge er nesten kaputt. Momser og fjomser, sløser og slumser. Nå må det pina deg snart er slutt. Tinget skal beve under min neve. Folk skal få leve presis som de vil. Danse og drikke, skål og hyke. Korvald kan sitte med surmelk og sild.
Ingen skal lenger frarøves penger. Skatter og moms skal vi snart få forbudt. Polen skal stenges. Kemnen skal henges. Og fjose skal sprenges i luft med krutt. Byer og bygder svømmer i trygder. Avler du barn, får du nesten pokal. Sofaer og senger knirker inn penger. Det går ikke lenger. Begynn med spiral. Dovre skal veltes. Isen skal smeltes. Gamle mor Norge skal få litt humør. Skal få litt humør. Dagen skal komme. Da det skal flomme. Honning og manna og eggelikør. Ja, la oss håpe det, at det kommer dager der det kan flomme honning og manna og eggelikør. Det var Anders Lange ifra Anders Langes parti til sterk nedsettelse av skatter, avgifter og offentlige inngrep, som det het før det skiftet navnet til Fremskrittspartiet. Ja, det er noen her på radioen som sier at, det var en fra Kristelig Folkeparti for øvrig, så sier at hele verden misunner oss vinmonopolet. Hæ? Hæ? Misunner oss vinmonopolet? Er det noen i hele verden som misunner oss vinmonopolet? Altså, i andre land kan du gå og kjøpe vin i butikken akkurat som en dagligvare. Det er ikke noen stress med det. Er det noen som tror at det er noen som misunner oss vinmonopolet? Altså, det må jo være Kristelig Folkeparti for å tro noe sånt, da. Nei, nei, nei. Jeg har blitt oppfordret til å spille hele det der lydklippet med Gustav Rege en gang til. Og det får vi gjøre her på denne lørdagen her, for det er jo politikk det også. Jeg synes kvinnfolket skal tilbake til hjemme fortest mulig. Hesten min, du må bare ta den en ginger der. Ja, bare hestehandler, ser du. Ja, men vær så heldig å fatte en av Norges minste representanter fra Norges minste parti. Og hva heter så partiet? Partiet heter Solopartiet, og mannen som har stiftet det heter Gustav Rege på Sola. Og hva vil så det partiet ha gjennomført? Partiet vil ikke ha så mye gjennomført. Det har foreløpig bare et par paragrafer på par poster på sitt program. Og den første paragrafen, hva er det? Den første paragrafen er at Norge skal være et selvstendig, uavhengig og udelelig rike. Og at dets innvånere skal være det samme. De skal være selvstendige, frie og uavhengige mennesker. Og tror du at de ville fått lov å slippe til med dette her i vanlig kringkasting? Det ville de vel neppe, men de har en svær sympati. Solopartiet stod bak et svært møte her ute i Regehallen, og det viser seg det er det møte som har samlet mest folk, valgmøte her i Rogaland. Det var en 600-700 mann til stede, og det hadde en svær oppslutning av folk i dette partiet. Aha, og regner det med oss å få deg selv inn på tingene neste sak? Nei, jeg ser min oppgave viktigere til forkynne blant folket og gjøre min jobb som livdyrhandler som jeg er og bonde. For jeg er en av de siste som ikke kooperasjonen har greid å utrydde, og slik som jeg ser det, så har det styresettet vi har, de har ryddet ut på tusenvis av småbrukere. Det er gode arbeidsplasser, det er de mest miljømessige beste plassene som får en ungdom til å vekse opp. Og det er på et småbruk, og det er de som nå styrer har ryddet ut i. Dessuten har de ryddet ut en stor del av våre fiskere, mesteparten av yrkesfiskerne, som levde med sine koner og sine familier i harmoniske miljøer. Like enn så har de gjort det vanskelig for folk i sin helhet. En ungdom i dag som skal ha seg en bolig, han må helst ha en 3-4-5 unger og ha leie ute på gata noen år, for at han skal kunne få seg ei tomt. Når han da endelig får seg ei tomt, så
så må han og kona gå på arbeid resten av livet for å betale dette her, og ungene i barnehager. Barnehagene bør nedlegges momentant, konene bør tilbake til hjemme, så vidt som mulig, det er i høykonjunktur tid som dette, med olja i Nordsjøen alt, og må være å styre dette landet, slik at ikke både mann og kona skal gå med tunge ut i gjennom for å holde rentene bare for det bo. Det er en skrekkelig dårlig utnyttelse av en menneskes liv. Menneskeliv, de må kunne få gjøre noe positivt, de må kunne bygge opp et eller annet, en forretning eller det der. Det vil ikke på noen måte være mulighet hverken for Bergesen, Jonas Øglen eller disse som har bygd opp landet, Bjelland, her, til å kunne gjort dette i en tid som nå. For da ville samfunnet vært på dem med en eneste gang og knikke dem, den må han må ha vekk, det har ikke tale om. Rikdommen skal være på statens hender. Jeg ser det slik at en timremann, han må ha en hammer, en murer, han må ha en murerskjei. Jeg ser det også slik at en forretningsmann må ha kapital. Hadde de snøtt folk for kapital før i tider, som de gjør nå, så hadde aldri denne byen vært bygd, og heller ikke andre byer. Jeg ser det ikke slik at det omgjør å snøye folk for kapital. De som er friktige, flinke, dyktige forretningsfolk, de bør få kapital slik at samfunnet kan utnytte seg. Og alle utnytter de. Og det er til glede for de selv, og til beste for samfunnet. Ja, jeg vil ha mer respekt for enkelte mennesker, en større frihet, slik at mennesket kan få benytte til samfunnets beste, til glede for seg selv, de egenskaper som bor i mennesket. Takk. Ja, det var akkurat. Kom med hest. Ja, det var det. Var det mer du ville ha greia på, min kjære venn, så skal du få det her. Jeg har forsikten for mye, ikke riktig på alt, men... Ja, bare spytt i det. Men jeg er en mann som har levd i 50 år, og jeg har kjempet mot dette byråkratiet. To treparter av mi tid har i grunn gjør med til Slottsbomyndighetene for å få drive min virksomhet. Slik at nå så tror jeg bein frem det at vi må... Vi må legge vind på å stemme dette Fremskrittspartiet, for det viste seg enda til Høyre, som jeg mye har stolt på. Nå hadde de oppe med Gartnerhallen. De skulle få monopol på hele jordbruksomsetningen. Det er ingen som skal få lov å kjøpe og selge grønnsaker mer. Og det viste seg, det var en innstemmig landbrukskomitee, der Høyre har tre representanter som stemte for en monopolisering av omsetningen der. Jeg er handelsmann og vil at de skal få lov å handle og selge sine varer. Vi hadde en sag ut i Sola for noen siden, der en fisker hadde selgt en del fisk, og han fikk målt og subsidert 5 dagers fengsel for han selgte sin fisk. Nå kan det samme skje nå med grønnsakene, at ingen har lov å kjøpe og selge. Men det er en ting som følger tida, og på de siste tider, da skal ingen få lov å kjøpe og selge. Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Det har alltid aldri vært noe galt med det kjøpt og selgt. Det har vist det over hele verden. Når handelen har blomstret, så har næringslivet blomstret. Ja, det viste seg nå at en by, der ble byene bygde der som handelen blomstret opp, og så blomstret næringslivet. Så handel er ikke noe styggedom, bare det ærlige handel. Ja, men det skal være. Ja, han fyren vi hørte på nå, han heter Gustav Rege og er fra Sola, og han har startet et parti som han kaller Solepartiet, som er litt høyrevridd og litt venstrevridd, alltid på hva vinkel en selv står og ser på det med. Men han er i hvert fall en litt original, artig kar, som jeg tok jo sjansen på intervjuene, for han har jo litt friske synspunkter. Syns mange, og andre syns ikke, men vi syns alle skal få en sjanse til å slippe til i radioen vår.
Og bakgrunnsmusikken her, det er fra filmen Julia Julia, som har gått en stund i Stavanger, men nå er den jo tatt av plakaten. Og det er som vanlig nesten sagt en Vam og Vennerød film. Vi skal høre mer fra Gustav Regen nå om et par sekunder. Hestehandler, ja. Ja, jeg er kartohandler, jeg er det. Jeg er kartohandler. Og det er et veldig interessant yrke, men det kommer de til forbi. Og jeg har ikke talt om noe annet enn kooperasjonen for å handle med hest. Det vil det bli. Kotten får de ikke handle med. Kottene koster 80 euro kiloen på verdensmarkedet, og de tar igjen 3 ganger så mye for det. Til bøndene må jeg 214 euro kiloen. Ja. Sånn er det nå, ser du. Ja. Ja, riktig. Men du må få den hesten til knedja, du. Du kan vel det, du som er mikrofonmann, ha? Ja. Ja, jeg tror du skal få sendt. Det var 100 kroner med deg, du får ikke sendt. Bare å velge noe, da. Nå må du bare være igjen. Ha? Det skal være 100 kroner med deg, du får ikke sendt det der. Nei, det ble hørt på velge noe, da. På FM var det 100 mega her. Hæ? På FM var det 100 mega her, cirka. Hva sier han? På FM-båndet på radioen din, på 100 MHz. Jeg har ikke hverken radio eller fjernsyn, jeg må gå til. Nei, det er ikke det, det løy. Ja, den friske, friske Gustav. Jo, da kunne jeg godt tenkt meg å ha han også med på laget, på det nye partiet. PPPP må det vel bli det da, siden det er pensjonistpartiet og piratpartiet. PPPP. Godt partinavn det. Ja. Helt til slutt så vil jeg vise bilder av noe som nok ikke blir pinnekjøttet vårt i år. Jeg var i parken her for et par dager siden. Hvorfor ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen. Det var den
skal ha det. Fyre deg! No sé que se fue enredado por ella. No, y Dios podría más que yo. If you don't have any art, you're pretty much lost.